Jeg skal være med på den festen her, da. Utrolig. Jeg har jo hatt gleden av å være her noen ganger gjennom livet, men, og jeg har truffet dere gjennom livet i enda lengre periode. Men det er fantastisk å være her i dag, da. Så jeg takker innenfor innbydelsen. Takker deg for også anledningen til å dele et ord med dere, da. Nå skal ikke jeg preke lenge. Jeg preker en par timer bare, så er vi over i ettermøtet. Så det går veldig bra. Hvis du har hørt Åge før, så vær klar. Hvis du ikke har hørt Åge før, så kan du jo gå nå hvis du vil. Nei, jeg har bare gode ting å bringe i dag. Gleder meg veldig. Og du vet at jeg vanligvis, når jeg er ute og preker, så synger jeg av og til. Og noen ganger når jeg preker, så har jeg med en som synger. Jeg har svoger som heter Arvid Nymoen. Han bruker ofte å synge før jeg preker, for det er lettere for meg da liksom ikke være opptatt av å spille og synge, men å preke. Men se nå, i dag så har jeg fått med en annen kamerat som skal synge en sang for dere, så du kan slippe løs den hvis du har muligheten. Synger høyt av glede, som fuglen, fri min vei. Hans øye følger spurven, og jeg vet, han vokter meg. Det er sant, vet du. Han vokter oss. Han er med hele veien. Akkurat sånn som vi har hørt vitnesbyrdene om her. Men det kommer mer. Bare synge ferdig sangen først. For hans øye følger sporven, og jeg vet han vokter meg. Synger høyt av glede, som fuglen fri min vei. For hans øye følger sporven, og jeg vet han vokter meg. Roland sier at det der klarer ikke jeg, sier det som han gjør der. Ja. Snart er de nå. Fuglen blir min vei, og hans øye følger spurven, og jeg vil han vokter meg. Amen. Du vet at jeg har et troens ord til deg. Vi er veldig glad for å være i Credo-kirken, som er en trosforsamling. Om noen er en trosforsamling i Norge, så er det nettopp Credo-kirken som bruker da «Jeg tror» som melodi. Og når Olav inviterte meg til å komme over her, så visste jeg det i løpet av noen dager, hva jeg skulle dele med deg. Fordi vi er jo vitne til et under av trosmirakler, kan du si det. At Gud har født noe ved tro. Alt er mulig for den som tror, vet du. Det er det som åpner seg. Så jeg har et sånt ord til forsamlingen også, sånn helt på tampen. Men akkurat nå så skal jeg begynne å si det. At det flotte er det med at Jesus, han reparerer vår tro. Ikke bare reparerer vår tro, men han er troens opphavsmann og fullender.
Hvis du vil ha en overskrift over det her, vet du, så er det nettopp det. Jesus Kristus er troens opphavsmann og fullender. Han startet det, han begynte det, det skjedde på korset. Da sto han opp fra de døde, og da ble det enda en ny dimensjon. Og så gjorde han det i våre liv. Det starter med å tro på Jesus. Det fortsetter med at det fullfører. Vi fullfører løpet som han ga oss å løpe. Halleluja! Så nå skal jeg straks lese for deg fra Bibelen, men jeg kjenner det. Noe av det som er sterkt da. Mye som er sterkt, men for jeg sier det. Det flotte er da at når Jesus har fullbrakt sitt verk og har stått opp fra de døde, så er han her i 40 dager. Har du sett det? 40 dagers periode så er Jesus der etter oppstandelsen og fram til Kristi himmelfart. Der er en 40 dagers periode. Og hva gjør han da? Det står om det i Apostlenes gjerninger 1-3. Bøker slå opp det, men Apostlenes gjerninger 1-3, så står det en tekst om det at han ble hos dem i 40 dager og forkynte dem om Guds rike og så videre. Og så ble han tatt opp til himmelen. Så i den 40-dagers perioden, vet du, så driver Jesus med akkurat det, reparerer deres tro. Og du skjønner, det kan være sånn at vi noen ganger har behov for å bli reparert, og vi har hørt det i historien her også, at forsamlingen her også har fått noen sånne doser av å bli reparert i sin tro og sin visjon og så videre sånn. Og det er fantastisk å vite at Jesus er troens opphavsmann og fullender. Halleluja. Du skjønner, det kommer til å gå i mål, vet du, fordi Jesus fullfører det han har begynt. Halleluja. Og derfor er vi vitne til det når vi ser det som skjer i denne forsamlingen, at det er noe som begynte en dag, som nå er inn i en ny fase, og som er sånn at det ordet jeg skal dele med deg, så jeg skulle si det til slutt, men jeg sier det heller nå, at det er et ord i Hosea som sier, bryter et nytt land, står det. Til han kommer og lar rettferdighet regne over dere. Skjønner, det finnes stadig behov for å bryte nytt land, og det vi hørte fra misjonsmarken her også, er nettopp snakk om det, å bryte nytt land og gå inn i nye kapitler. Jeg skal ikke fortelle det nå, men jeg likevel har begynt å fortelle det. Det er det at jeg fikk en gave, husker jeg, fra menigheten her i Levende Ord, som det heter den gangen. Og fikk beskjed, vi fikk en gave, og det var at vi skulle reise på tur, uten å ha møter, uten å være på konferanse, som vi brukte bare å reise på tur. Og vi var lydige, vi dro på tur, og vi startet i Los Angeles i Amerika, og dro oppover til en av de andre byene lenger nord. Hæ? Ja, til Seattle. Vi kom helt til Seattle, ja. Vi dro i hvert fall langs hele vestkysten i Amerika. Men det som da skjer er det her, at lillemor vil gjerne være på møte, vet du. Halleluja. Derfor liker hun seg her. Hun liker å sitte der og høre på, vet du. Men det flotte er det. Hun kan veldig gjerne ta ordet også, men akkurat nå skal hun få slippe det. Det er derimot sånn at jeg har ordet akkurat nå. Og det er sånn når vi prater sammen, vet du, når vi var sammen med oss i går, oppdager det at jeg får sagt bare litt å begynne med, så tar hun over. Så det er klart, derfor slipper jeg ikke henne på her nå. Derimot så skal jeg gjøre det som jeg alltid gjør når jeg preker, da. Jeg må ta meg jakka. Du lurte på det, skal Åge preke med jakke på nå, tenkte du? Neida, men jeg har kledd meg pent i dag fordi det er fest, vet du, og feiring og så videre. Vent litt nå, så ikke han tuklet seg inn på en eller annen måte. Men Per Øyvind, vet du, han er min engel. Så han, hvis du lurer på hvem det er Per Øyvind Iversen. Sånn ser engler ut. Halleluja. For dem som lurer på det. Engler er ofte litt høye, kan du si. Jeg skal ikke gå i detalj på det, men jeg hadde i en vanskelig periode besøk av en engel på nettene, og han var høy. Han var høyere enn meg, for å si det sånn. Men nå er jeg tilbake i edru tilstand, og jeg sier det, at Gud er en god Gud, og han vil reparere vår tro, slik at vi kjenner at vi kommer inn i det som troens opphavsmann og fullender ønsker å gjøre. Og derfor skal jeg ta noen eksempler med hva han gjør i den 40-dagers perioden, som kan hjelpe deg, og som er midt inne i det vi opplever også i forsamlingen. Så du vet, det er sånn at når Jesus har stått opp fra døden, så starter han med å besøke en dame. Halleluja for det.
Alle søstre, vet du, skulle fryde seg over det faktum at når Jesus stod opp fra de døde, første han åpenbarer seg for, Maria Magdalena. Det ikke for Peter der, nei, det Maria Magdalena, og han åpenbarer seg for henne, og hun visste ikke at det var han, vet du. Det det som i den 40-dagersperioden, så visste de ofte ikke at det var han, før han trakk sløret til side og viste at det var han. Og det interessant å lese om det i Bibelen, vet du. Men det fine det at Maria Magdalena, hun trodde det var gartneren, vet du. Så hun så, hun, og så hadde hun vært og sjekket graven, og Jesus var ikke der. Så hun var forvirret over det. Så hun sier til gartneren, de har tatt min herre bort, og jeg vet ikke hvor de har lagt han. Og det sånn, underforstått så spør hun, har du gjemt han hos deg? Liksom, hvor Jesus? Og du skjønner, så kommer, så, og Maria snakker med han som om han var en vanlig gartner. Men skjønner, han var ikke en vanlig gartner. Det var Jesus som sto der. Og han sier dette enkle ordet. Han sier, Maria, sier han. Og plutselig ser hun, vet du, at det Jesus. Og plutselig så roper hun ut, Rabuni, sier hun. Derfor jeg starter med litt sånn glasang her, for du skjønner at det er noe som skjer med deg når du oppdager Jesus, vet du. Da bryter det løs en glede som gjør at du synger høyt av glede, som fuglen fri min vei. Halleluja. Og det fantastisk å kjenne den gleden som over å ha møtt Jesus og oppdaget Jesus, og Maria Magdalena opplever Rabuni, sier hun. Og så har hun da et budskap å fortelle til de andre disiplene at jeg har møtt Herren. Og det fantastisk å skjønne hvordan Maria med et blikk fra Jesus har blitt reparert i sin tro. Du skjønner, hun var jo bedrøvet, vet du. Var jo lei seg. Gikk og gråt utenfor graven fordi hun ikke fant Jesus. Og det finnes mange som kan være i en sånn tilstand at du har et land som trykker deg ned. Men det fantastiske det, vet du, at når Jesus åpenbarer seg, så blir bedrøvelsen fylt med glede og begeistring. Og det blir et lys som skinner i livet henne, som gjør at hun fra å være en gråtende kvinne, så blir hun en løpende kvinne. Hun løper da til sine venner og disiplene og sier, jeg har møtt Herren, sier hun. Det det som hele greia. Det går an å få møte Jesus. Det går an for deg som her på møte for første gang også, og som kanskje ikke har møtt Jesus. Så jeg veldig glad for at et sånt møte som her, ingenting bedre enn det at noen blir frelst deg i dag. Fordi du oppdager Jesus lever, han den samme i går og i dag til evig tid. Og derfor det herlig, vet du, å gi deg litt evangelium innimellom her. Det evangeliet alt sammen vi forkynner for deg, men jeg sier det, at det veldig herlig å være på fest i Kredo-kirken og feire 30 år, men enda herligere å kjenne vi feirer Jesus, han som stått opp fra de døde. Han den vi tilber og dyrker. Halleluja. Kan godt se på sidemannen din og si amen hvis du har lyst. Jeg skal lese for deg det verset i Johannes 20, 15-16, hvor det står, Jesus spør henne, kvinne, hvorfor gråter du? Hvem leter du etter? Hun tror det gartneren, og sier til ham, Herre, er det du som har båret ham bort, så si meg hvor du har lagt ham. Så vil jeg hente ham. Jesus sier til henne, Maria, og hun snur seg til ham og sier, Rabuni. Det står i Johannes 20, vers 15 og 16. Det liksom den offisielle teksten på det punktet hvor Maria da oppdager at han ikke en vanlig gartner. Han Jesus Guds sønn. Halleluja. Og hvor glad jeg for at jeg fikk møte Jesus. Allerede som barn, vet du, så fikk jeg møte Jesus. Du vet at jeg var ikke mer enn 6 år første gangen Jesus snakket til meg. For jeg vokste opp i et miljø hvor de trodde på Jesus. Jeg gikk på bedehuset, gikk mine barnesko på bedehuset. Og jeg vet at jeg var ikke forberedt på at jeg skulle høre fra Jesus. Men jeg sang om Jesus, jeg vil synge om Jesus. Jeg sang som barn, vet du. Sanger om Jesus, Jesus som deg vil jeg synge, og så videre. Men så var det jo sånn at jeg vokste opp i en familie med båtbyggere. Det var aktuelt på Vestlandet. Så vi var båtbyggere, vet du, bygde båter. Og du vet at jeg var med og jobbet i det båtbyggeriet, fordi nemlig de trodde på barnearbeid, vet du. For det var en familiebedrift, selv om det var mange andre som jobbet der, da, så var det sånn at jeg står og gjør jobben min med benken der, og da jeg 6 år gammel.
Og så hører jeg Helligånd sier, jeg visste jo ikke at det var Helligånd, men jeg skjønte jo det. Jeg leser om det i Bibelen, at Gud taler til barn. Samuel, vet du, var en liten gutt når Gud talte til han, og han sprang til presten og spurte, ropte du på meg? Nei, sa han, jeg har ikke ropt på deg, og så gå og legg deg igjen, liksom. Men så tredje gangen så sier han det, hvis han taler en gang til, så si tal, Herre, din tjener hører. Og du skjønner, det fine for meg når jeg var 6 år var det at han talte til meg. Jeg skjønte med en gang at det er Jesus som snakker til meg. Og han sier til meg dette vidunderlige budskap at du skal ikke bli båtbygger, sa han. Jeg sto i et båtbyggeri. Jeg var egentlig arving til et båtbygger, å si det sånn. Men saken var, han sa, du skal ikke bli båtbygger, du skal bli lærer, sa han. Ok, det. Så da visste jeg, vet du, at jeg ikke skulle bli båtbygger, men lærer. Og det jeg har blitt, vet du, står her og underviser deg som best jeg kan. Men flott er det, vet du, at da jeg kom til læreskolen, vet du, den første jeg møter på læreskolen i Halden, 19 år etterpå, eller ja, da jeg var 19 år, det er Lillemor. Absolutt første som jeg møter i Halden. Stå opp, Lillemor, bare for å se hvor fin du er. Du kan få sitte ned med, men du må skjønne hvor fin du er. Dette er fru Åleskjær. Jeg visste ikke det at det var noe spesielt med Lillemor, men jeg visste at hun tilfeldigvis da var veninde med en som jeg kjente fra Sarpsborg. Og jeg spør henne da, skjønner du, den veninde jeg spør, hvilken menighet anbefaler du meg i Halden, sier jeg. For hun visste at jeg var med Luthers bakgrunn da, men så visste hun også at jeg var sånn karismatisk hungrig på å finne ut noe mer om hele alt i Bibelen. Jeg hadde vært plaget hele mitt liv med det faktum at disse tegn skal følge dem som tror. De skal drive ut onde ånder, de skal legge hendene på syke så de blir friske. Og det spørsmålet stilte jeg, vet du, ofte på bedehuset til søndagsskolelæreren. Stilte det på leir på Solbukta, så stilte jeg det spørsmålet, vet du, når emissæren var inne og underviste. Så var det, hvis du hadde anledning til spørsmålet, så spurte jeg, hvorfor skjer ikke de tegnene som vi leser om i Markus 16, skal følge dem som tror? Vi ser ikke noen av de tegnene. Ikke taler vi tunger, ikke driver ut onde ånder, ikke helbreder vi de syke, men vi er vel troende, så, for disse tegnene skal følge dem som tror. Så vi er jo troende, burde følge oss. I hvert fall ett av de tegnene, sier jeg, ville vært bra. Kanskje ett tegn. Og de så på meg med bekymret mine, vet du. Skakka hodet. Begge to gjorde det. Jeg hadde tydeligvis lært det på et eller annet kurs da. Så de skakka på hodet og sa, det er farlige greier det, Ovesang. Pass deg for det. Det hører svermerne til, det, sa de. Okidok. Det var rart at det sto i Bibelen da. Hvis det var for svermere og ikke for oss troende, men jeg er veldig glad jeg fant ut det var for oss troende. Jeg er veldig glad for at jeg kom til Halden og gikk på læreskolen, for det er der jeg er, at han sa at du skal ikke bli lærer, jeg skal ikke bli båtbygger, du skal bli lærer. Så dro jeg til læreskolen, og der traff jeg Lillemor, og der traff jeg folk som trodde på det, som jeg oppdaget finnes der, disse tegn skal følge dem som tror. Så det som forvandlet mitt liv, vet du, for vi har alltid et vitnesbyrd langs veien, det er at den 29. januar 1970, kvart over 9 på kvelden, i 20 kuldegrader bak frikirken i Halden, så ble jeg døpt med den hellige ånd. Og så det gjør at jeg står her i dag og kjenner jeg frimodig. Da røk hele en beskjeden åge. Jeg er veldig ikke beskjeden sånn privat, men saken er at jeg ble fylt av en kraft som ga meg frimodighet til å være det jeg skal være, nemlig forkynne evangeliet. Frimodig, bli! Dere skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittner i Jerusalem, Judea og like til jordens ende. Og siden Norge da lever i et land som har verdens ende på kartet der, så er det sånn at vi kjenner vi er innenfor det, at vi er ikke nådd verdens ende enda. Vi er veldig glad for at, som du snakket om, vi er ute i verden for å forkynne videre. Men det er veldig herlig å kjenne at det som Maria Magdalena opplevde, det er det som enhver kristen kan få oppleve. Rabuni, mester. Neste jeg vil hilse på, skjønner du. Jeg har bare 3-4 stykker som jeg skal hilse på. For det ene er Maria Magdalena, og vi kunne prekt om henne hele dag. Men det andre er det, at Thomas, vet du, jeg har jo en sønn som heter Thomas.
Og du vet, Thomas, den disippelen som het Thomas, han var ikke til stede da Herren kom første gangen etter oppstandelsen. Så han sa det at hvis ikke jeg kan stikke fingeren i naglegapene, hvis ikke jeg kan stikke, legge hånda i hans side, så vil jeg absolutt ikke tro, sier han. Ja, da kan jeg ikke tro. Og derfor er det så fantastisk, for jeg snakker om Jesus reparerer din tro, han reparerer din fortvilelse og din forvirring, ikke sant? Og det flotte er at Thomas får da helgen etter, så kommer Jesus på besøk igjen, og så går han rett bort til Thomas. Første han hilser på er Thomas, og han sier det, stikk fingeren i naglegapene i mine hender. Se mine hender, stikk fingeren i naglegapene. Send min side, og vær ikke vantro, men troende. Han reparerer din tro, han tar deg fra vantro til troende. Thomas måtte få sin tro reparert, kan du si. Og det skjedde da han så Jesus og naglegapene og alt det der, så skjønte han det av Jesus. Han er Jesus. Det er han som ble korsfestet. Halleluja. Det går an å få reparert sin tro, skjønner du, ved å møte Jesus, den levende oppstandende. Han har fortsatt naglemerkene i sine hender, vet du det? Det er sånn at hendene til Jesus har fortsatt høl etter de naglene som han ble korsfestet med. Og jeg har jo gått på bibelskole, vet du, hos Kenneth Hagin. Og han har mange heftige opplevelser langs veien. Og han forteller blant annet i et av de synene som han hadde av Jesus var nettopp det at han viste han hendene sine. Og han så at hvis jeg ville, sa Hagin, så kunne jeg stikke fingeren gjennom det. Det er et høl der som gjør at du kan stikke fingeren. Så jeg skjønner hva Thomas fikk beskjed om, at hvis du vil stikke fingrene i min naglegap, så kan du tro. Og det fantastiske er jo at Jesus har sin måte å reparere vår tro. Og nå sier jeg det til alle som er her, at du skjønner, vi trenger å gå sterkere inn i troens dimensjon. Og kredokirken, vet du, er en trosforsamling. Det jeg tror, det er budskapet. Og det var det Thomas fikk oppleve, at jeg tror. Halleluja. Halleluja. Han trodde da han fikk se hendene til Jesus. Hør her. Vet du, som jeg sa, jeg har en sønn som heter Thomas. Og du vet, han ble åndsdøpt når vi gikk på bibelskole i Amerika, så han var over 5-6 år. Da han kom hjem en dag og var blitt døpt med Hellig Ånd og var så begeistret og talte i tunger, da. Og så var det blant annet sånn at han ville, alt måtte sjekkes med faderen, vet du. Så det var sånn, han visste at det her berører liksom fagfeltet til Åge. Så det gjør at han sa, kan du bli med og be sånn, og sjekk liksom det jeg taler i tunger nå, skjønner du, etter han hadde vært på barnehagen, og de hadde blitt fylt med Hellig Ånd alle mann. Men så sa han, jeg føler jeg vil liksom være her inne i det rommet her, så kan du høre på utenfor, sa han, følge med. Så jeg fikk beskjed om at du kan høre meg tale i tunger. Men liksom, han var, samtidig som han var litt frimodig, så var han også litt flau for det. Han ville liksom at jeg skulle være med og høre han tale i tunger. Og det flotte er det ved at Thomas ble virkelig fylt med Hellig Ånd. Og det er noe av det som han lever i dag. Det er nettopp det at han ble fylt i den Hellige Ånd allerede som barn i barnehagen. For Gud møter barn, vet du. Og det som er enda sterkere, det er jo det at han fikk jo oppdage da at han, for han, jeg visste at en av de tingene du kommer til å få spørsmål om når du heter Thomas, det er det at det er ikke Thomas han som tvilte. Mens du tror jo. Og så forklarte jeg det, du skjønner det, du må skjønne at du er Thomas etter pinse. For før pinse så tvilte de alle sammen. Alle disiplene var ute og syklet, kan du si, før pinse. Men på pinsefestens dag så ble de fylt med troens ånd. Og det gjorde at det skjedde noe med dem. Så du skjønner, hvis noen spør deg, heter du Thomas, er ikke det han som tvilte? Så skal du si, jeg heter Thomas E.P. Ollerskjær, skal du si. Det skal du si, Thomas E.P. Og en dag så var Thomas med lillemor på frisørdama oppe på Grorud. Og det er interessant nok i seg selv. Jeg har ikke vært der. Men han var med da, og han skulle bli klippet han også da. Så når han sitter i frisørstolen, holdt jeg på å si, så sier frisørdama til han, hva heter du da, gutten min, sier hun. Det er hyggelig å spørre barna hva de heter. Så han svarte med en gang, Thomas E.P. Ålesær, sa han. Og hun tenkte, det var et rart navn. Så hun sa det, heter du Thomas E.P.? Så han, hva betyr E.P.?
Og du skjønner, jeg hadde jo sådd et frø hos han til å preke evangeliet, vet du. For at jeg er Thomas etter pinse. Så forklarte han da om Thomas før og etter pinse, og hvordan pinsekraften kom, så ble han virkelig frimodig og troende. Og du skjønner, det så var det sånn at akkurat da, vet du, så var lillemor ute av frysestolen og fikk den bollen ned over hodet som du tar når du skal tørke håret. Så hun fikk ikke høre resten av storyen, kan du si, når Thomas sitter og preker for dem, men han holder hele frisørsalongen i age med å fortelle dem om Jesus som lever, halleluja. Og hun satt med bolle over hodet og gikk glipp av hele herligheten. Men skjønner, han ble en frimodig evangelist, som da han var ung, så gikk han opp i nabolaget hjemme med Bibelen under armen. Og jeg husker noen av de eldre brødrene hans sa at nå må du stoppe Thomas, for nå er han på vei oppover i gata her for å vitne, så dempen nå liksom. Men lillemor sa nei, la han gå, det er fint. Så han dro oppover i gata og hadde lest for kameratene sine i Bibelen da. Fantastisk. Thomas så langt, og nå stopper jeg der på det. Jeg sier at Maria Magdalena fikk reparert sin tro. Thomas fikk reparert sin tro. Han sa, jeg vil ikke tro hvis ikke jeg kan stikke fingrene i naglegapet. Men han fikk sin tro fornyet da Jesus kom. Han sa, stikk fingrene i mine naglegap. Og vær ikke vantro, men troende. Og så kommer da selvsagt pinsedagen etterpå. Det er derfor jeg la inn det gir at Thomas E.P. pinse. Halleluja. Hør her. Går det greit med meg forresten? Hvis det ikke går greit for meg, så går det veldig greit for meg. Så jeg er jo her for å preke til alle i hele salen, og det sitter jo noen her borte også. Så det er veldig ærlig. Hallo? Fantastisk er det. Og jeg skal ikke bli veldig langtrukken. Nei. Hør her, det tredje jeg skal vise deg, det er det at Peter, vet du, jeg sa at det var ikke Peter han kom til først, han kom til Maria Magdalena først. Men han møter, vi er i den 40-dagersperioden, ikke sant? Du er inne i det i Bibelen og forstår, og vi snakker om det som skjer på slutten av Jesu liv, etter han er stått opp fra døde, men før han er reist til himmelen. Så har han en dag hvor han møter Peter og Johannes ute ved Genesaretsjøen. Og mye som skjer i den settingen der. Men det interessante er at han begynner å snakke til dem da, og si til dem, vet du, at først så snakker han til Peter, og han sier det at, elsker du meg, Peter? Og Peter sier, ja, jeg har deg kjær. Her står det om det, du kan finne fram i Bøkeslådet opp nå, men jeg sier det at det står om det også i Johannes 20, 27-28, så står det om akkurat det, at deretter sa han til Thomas, kom med fingeren din og se hendene mine, kom med hånden din og legg den i min side, og vær ikke vantro, men troende. Og Thomas svarte ham, min Herre og min Gud. Du skjønner, det flotte er det, at de sårene er der fremdeles. Sårene fra hans oppstandelse, eller fra hans kors. Den dagen vi møter Jesus i himmelen, så kommer de hendene til å være fortsatt med hull. Det er sånn at Jesu hender er merket. Det er en av de tingene som er igjen fra korset der oppe. Selv om korset var lidelsens dag, så er det sånn at han sto opp fra de døde, og han har naglemerkene i sine hender, og du kan kjenne det. Han er det vi snakker om. Halleluja. Jesus med det er det vi snakker om. Men så driver vi nå og forklarer litt om Peter da. Og det som er fine greier, det er det at Peter da, han får en gang til, elsker du meg, Peter? Og Peter sier, ja, jeg har deg kjære. Han får forskjellige meldinger hver gang, før mine får, før mine lam, og så videre sånn. Men så står det noe veldig interessant. Da står det, for tredje gang står det, så sa han, i Johannes 20:17 så sier han det. Han spurte for tredje gang. At han for tredje gang spurte, har du meg kjær? Da ble Peter bedrøvet, vet du. Det står noe om å bli bedrøvet til omvendelse. Han husket da plutselig at det var tre ganger han hadde fornektet Jesus i ypperstepressens gård.
Och så gör Jesus något som reparerar hans troforma här. Jesus vill gärna ge Peter en ordentlig förnyelse från sin vantro, inte sant, och från sin fall och från sitt problem att han har förnektat Jesus. Så tre gånger får han möjligheten till att ha du mig kär Peter, och Peter säger du vet allt, säger han då. Här är det, vet du, man kommer till punkt hvor han vet allt. Han vet allt om mig och dig. Han vet absolut allt. Du vet allt, Herre. Du vet att jag har dig kär. Och så ser du hur Peter blir så reparerad i sin tro. Fasten your seatbelt. Han blir så reparerad i sin tro att när han preker i Apostlens gärningar 3 och efter pinse, Thomas, där är Peter EP. Och vet du vad han gör? Jo, han säger då i sin prekensyn, han som dere förnektet, sin har Gud uppreist från de döda. Och så hade han förnektat själv. Kära vene, hur kan en man som hade förnektat Jesus vara så frimodig att han pekar ut och säger han som dere förnektet och förkastet, han har Gud gjort det både hjørnesten och grundfjäll. Jesus Kristus. Skjønner det som är Peter hade blivit tillgitt, vet du. Och det skönt att han har fått tillgivelse för det att han förnektat Jesus, och han frimodig säger han som dere förnektet, säger han har Gud gjort både byggningsman och hjørnesten. Halleluja. Så jeg er veldig glad for det. Og vitne for deg litt om Jesus da, og si det. Det gjelder å møte han. Han var der etter oppstandelsen. Han er her i kirken i dag. Så er han her, oppstanden. Levende midt iblant oss, ikke bare sånn at vi kan se han, men fordi han bor i oss, vet du. Han har flyttet inn i oss, vi har Jesus i oss, vet du. Så du skjønner, Jesus som var ordet, som kom fra himlen og var Guds ord, han var ikke bare omkring her, for han forkynte ordet for dem, men det flotte var det at da Jesus dør og står opp igjen, så er det sånn at Jesus da flytter inn i oss. Det står da, troen er deg nær, står det, i din munn og i din hjerte. Dette er min hilsen til Kredo-kirken, vet du, at troen er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord, det som vi forkynner. Skjønner, jeg er veldig glad for jeg gikk på en bibelskole i Amerika, hvor det var noe av melodien, det var det, at troen er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord, det som vi forkynner. Så ordet er ikke bare opp i himlen, ordet ble ikke bare kjød og tok bolig blant oss. Nei, ordet har flyttet inn i oss, vet du. Vi har ordet i oss, folken, så det gjør at vi tyter over av ordet, vet du. Halleluja. Det er som Elu i Jobs bok, du. Han sier at det, ånden i mitt indre driver med er full av ord. Jeg må tale for å få luft. Du sa han kjente det, hadde trøkket på, vet du. Halleluja for det. Bare ta en sånn fordøyelsespause her, sånn at vi får tak på hva vi snakker om. Jeg ble jo kritisert for det først når jeg var ute og prekte, så var det noen som sa det at du preker så fort, Åge, at du greier ikke å få tak i alt det du sier. Det går for fort. Og så spurte jeg Jesus om det. Det var han som er sjefen, så jeg sier til han at de synes jeg preker for fort, så jeg. Hva gjør vi med det? Og han sa det, du vet det, sa han, at du må bare slippe det løs av det, sånn at ånden i det indre driver deg, og du må tale for å få luft. Men, sa han, du er jo lærer. Egentlig av yrke. Og har ikke du lært det som lærer at repetisjon er noe av hemmeligheten? Så saken er det sånn at folk får ikke tak i det første runden du snakker om det. Så du tar en runde til, og en runde til. Og når du kommer da en runde til, kanskje for tredje gang, så detter poletten ned i hjertet på folk. Og det skjønner jeg, derfor vi ofte gjentar ting på Bibelen, for plutselig så treffer det deg, vet du. Det levende ordet kommer inn i deg og treffer deg på den måten at du virkelig skjønner at det har truffet deg. Så jeg ble frimodig da på det der med at de synes jeg prekte for fort. Så jeg er nødt til å sette ned farten uansett, liksom. Så det, du sier du snakker fort nå, sier du. Nei, jeg snakker veldig sakte akkurat nå. Veldig sakte. Men det jeg er veldig glad for, det er det at jeg ikke først og fremst min tunge er sånn hurtigskrivers giffel, står det, vet du. Men det er noe med det at fine er at vi kan ta en repetisjon, vet du. Ta en runde til. Og jeg bare tar en runde til på Peter og sier det, at for tre ganger så fikk han ha det meg kjær, og han sa, du vet alt, Herre, sier han. Du vet at jeg har deg kjær. Fantastisk. Halleluja. Så skal jeg vise deg det fjerde punktet. For jeg, vanligvis så bruker jeg innledning, tre punkter og avslutning. Men siden det er fest i dag, så har vi fire punkter. Ok?
så vet vi at det liksom, ja. Du skjønner, det flotte er at Lukas fortsetter og sier da i Lukas 24 det også, så sier han, det er nemlig sånn at Jesus, han dukket opp, og han dukker opp her i en ny situasjon og en ny skikkelse. Det kjente han ikke igjen. Og det var når Emmaus-vandrerne gikk fra Jerusalem til Emmaus, vet du, så dukket det plutselig opp en bibelsprengt person som begynte å legge ut for dem. Og du vet hva det står det? Han la ut for dem i alle skriftene fra Moses. Og til Jesus så legger han ut for dem om Jesus Kristus. Og de var forundret, vet du, når de hørte den undervisningen Jesus ga. Men hør her. Du skjønner det flotte her. Jeg leser for deg i Lukas 24, og vers 17, 18, 27, 30, 32. I det han begynte fra Moses, fra alle profetene, og utla han for dem alt som var skrevet om ham i alle skriftene. Jeg er glad for å være en bibeltroende menighet, eller kristen, som tror på hele Bibelen, vet du. Jeg husker jeg sang det i salen Halden, hvor jeg gikk der, så sa jeg, mange holder dem for dårer og for svermer, som barnslig tror på hele Bibelen, men all verden og hån og spott meg jeg fornærmer, når bare jeg får være Jesu venn. Halleluja! Så vi er glad for at vi tror på Guds ord, det levende ordet, og jeg er veldig glad for at vi tror på alt som står i Bibelen fra A til Å. 66 bøker, 39 pluss 27. Halleluja for det. Skjønner, veldig fint. Men det var det nemlig der den bibeltimen disse Emmaus-vandrerne fikk, vet du. Det var at Jesus, han viste dem i alle skriftene, står det. Det som var skrevet om ham. Så det er litt av en bibeltime. Det skulle veldig vært det flue på veggen der i den bibeltimen som han holder. For Jesus holder bibeltimen, men de vet ikke at det er han. De tror det er en bibelsprengt person som liksom begynte å snakke med dem. Hva er dere så bedrøvet for da, sier han? Hva er dere her så lei dere for? Jo, på grunn av det med Jesus fra Nazaret. Han var en profet som forkynte for alle menn, så nå er han død. Nå er han korsfestet. Og du vet at de var så lei seg for det at Jesus hadde blitt korsfestet. Men saken var nemlig det at Jesus hadde stått opp fra de døde. Så han går sammen med dem på veien, og så sier han, da han legger ut i alle skriftene for dem, så kommer de fram til Emmaus, og det begynner å bli kveld, vet du. Bibeltimer kan bli så lange at dagen går, kan du si. Så de hadde en lang prat fra Jerusalem til Damaskus. Og du skjønner, det flotte er det. Nei, Emmaus med deg, Jerusalem til Emmaus. Og når de kommer frem dit, så går de, ville de inn der hvor de bor. Og de sier, Jesus, kan ikke du bli med inn? Og det er noe med det, vet du, å invitere Jesus inn. Inn i sitt hjem, inn i sitt hjerte, inn i sin situasjon. Så når Jesus kommer inn i hjemmet deres, så plutselig åpenbarer han seg. De hadde helt det da trodd det var en bibelsprengt person fra Jerusalem et eller annet sted. Men saken var at det var Jesus. Plutselig så drar han sløret til siden, så viser han at det er han. Og du skjønner, de bryter brødet, brøt brødet, står det. Så fikk de plutselig se at det var Herren. Halleluja. Og de fikk det travlt med å løpe tilbake til Jerusalem da. De hadde jo gått hele veien og andre veien, men da løp de tilbake igjen og sa, vi har møtt Jesus, han lever, han er oppstanden fra de døde. Jeg er veldig glad for å være et vitnesbyrd for deg om at Jesus lever, han er oppstanden, og det er herlig at på møte i Credo-kirken denne formiddagen her, så kan du få møte Jesus. Og det flotte er at det er forskjellige måter som du kan møte han, og du ser han i skriftene. Nå driver jeg og begynner å gå inn for landing. Bare hvis du lurer på hvor lange blir den prekenen her. Nei, den blir akkurat fra start til mål. Ja, og Gud vet hvor lenge den blir. Men saken er, vet du, at jeg har lært det noen ganger når jeg har vært oppe og flydd. At et fly, det går opp, og det tar av, og det svever der oppe en stund. Og så går det inn for landing. Og en preken er akkurat sånn. Du tar av, og så flyr du der oppe en stund, som vi har vært nå, og så begynner du å gå inn for landing. Så nå er vi inn for landing. Og jeg skal ikke fortelle deg om alle de mislykkede landingene jeg har gjort på det. Det var en gang som jeg havna i Bergen på akkurat det. For det er nemlig sånn at vi skulle til hva var det igjen i Lillemor? Vi var på Færøyene, var det.
Og så var det så uvær der på Færøyene. Det blåser av og til på den flyplassen, eller alltid på den flyplassen. Og de greide ikke å få landa, vet du, for det var så veldig vind, og så var det også tåke, og det var dårlig sikt. Så etter tre forsøk på å lande, så finner du ut, nei, vi må først fly til Bergen, for det nemlig, vi hadde dratt fra Danmark da. Jeg tror det var Oslo om morgenen, dro til København, tok fly til Færøyene, og så plutselig sender de meg til Bergen, vet du, for det. Så vi kom hit til Bergen, fikk en veldig fin matporsjon her i Bergen, og dro tilbake igjen, for de tre mislykkede landingene hadde ikke gått, men så endelig kom vi ned da, på Færøyene, så det røska reiv i flyet. Men vi kom ned, og vi er her fortsatt, og vi lever, vi overlevde hele turen. Men det fantastiske er, du kommer til å overleve det her også, vet du. Vi går inn for landing her. Vi er allerede der nå at vi begynner å dra ned flapsen og driver og lander. Men jeg sier det, at det fantastiske er det, før jeg lander som jeg viser deg, at når Jesus reparerer din tro, så gjør han det også ut fra skriftene. Altså, han vil la Bibelen bli det som virkelig gjør deg at du tror Guds ord. Du tror på ordet ved å studere ordet, og få tak i ordet. Derfor er det bra, vet du, å ta tid til å studere ordet. Jeg har hatt gleden av å møte en del av de, hva skal jeg si, trosheltene. Nei. Det er så fint. Så bra. Alt er i ledelsen, vet du. Halleluja. Så det flotte er det, at når han jeg har møtt noen gudsmenn som virkelig har opplevd disse tingene på forskjellige måter. Jeg skal fortelle deg om en til slutt, og så skal jeg legge sammen papirene mine her, og jeg hadde ikke... Ser ut som jeg hadde mer preken enn jeg hadde, men det hadde jeg ikke. Jeg hadde akkurat det. Du skjønner det, en av dem som jeg virkelig har fått møte som satte dype spor i mitt liv, det er T.L. Osborne. Han skrev jo den boka som Arild Edvardsen oversatte om helbred de syke, og den husker jeg vi spredde mye i sin tid. Og så er det sånn at... At jeg ble jo kjent med Osborne, og han var jo over hos oss så sent som i 2004, var det siste gangen han var der, og hadde en hel uke hvor han peppret på med sin undervisning. Fantastisk. Men du skjønner, vi hadde den gleden av at vi kom hjem til Osborne. Lillemor og jeg har hatt noen sånne opplevelser langs veien, sånn snadder opplevelse. En av dem er når vi kom hjem, ble invitert til Osborne i Tølsa da. Hadde sin bakgrunn det også, men vi kom dit og var sammen med han en hel dag. Og skjønner, det er så sterkt å ha en dag med en sånn som Osborne, da. At det kan jeg misunne meg, men det er for sent nå, for nå er han død. Så du får heller snakke med når du kommer opp der oppe. Men skjønner, han fortalte, vet du. Han fortalte hvordan troens ord hadde tatt tak i hans liv. For de reiste jo hjem fra India, så mislykket de misjonære, han og Daisy. Og opplevde at det ble ikke noen suksess, og de var allerede, hva skal jeg si, var pastor i en liten menighet utenfor Oklahoma og så videre sånn i Tulsa. Men så oppdagerne hører om en som ber for syke, vet du. Han hører om... En som virkelig da har, det skjer under og tegn. Så han sier det første er, jeg så Jesus i en mann, sier han. Jeg så Jesus i en mann. Så jeg så hvordan han ba for syke, og jeg så at Jesus helbredet syke. Og jeg var som Helligånd ropte til meg, sa han, fra lufta og sa, det her kan du gjøre. Du kan gjøre akkurat det samme. For du har samme Jesus, du har samme tro, du kan gjøre det som han demonstrerer. For folk ble helbredet i de møtene. Men så, litt etterpå, så har da, han sier, jeg så Jesus i en mann. Så sier han da i neste runde, jeg så Jesus i et syn. For Jesus kom og besøkte han hjemme der han bodde i Tølsa. Og var hos han noen timer, hvor han kjente det, at det satte jo enda mer, eller slo fast det han hadde sett når han så Jesus i en mann. Så sier han, så fikk jeg se Jesus, og Jesus prøvde å gi han informasjon om den kallet han hadde, og den tjenesten han skulle gjøre i verden, og så videre sånn. Osborne er blant dem som har prekt det flest med mennesker face to face. Men så skjer det tredje, og det er interessant, skjønner du. Ha med det, du lurer på om han mistet tråden. Nei, jeg driver og snakker om at han taler til oss gjennom skriftene. Og en dag så kommer det en sykkeldrosje opp foran der hvor Osborne bor.
For han som sitter på en sykkeldrosje, husk på, jeg var på 50-tallet, vet du, så kjørte jo ofte ikke biler, kjørte ikke Tesla heller, de kjørte sykkeldrosje. Så han ble fraktet opp dit i sykkeldrosje, og sa da til denne som sykkeldrosje da, at kjør videre innover her, sånn. Denne veien er det. Han bor her inne et sted. For han visste ikke hvor Osborn bodde han, men var ledet av Gud til å treffe Osborn. For han hadde med en bok som han ville vise han. Eller gi han. Og så kommer de snart til bunnen av gata. Han sier, det er ikke noen flere som bor i nå. Ja, jo, det er flere, sa Osborn. Det er denne gata her. Så sykler de til, og så kjører de videre. Og der plutselig ser han Osborn ute og raker løv. Det er fantastisk for hva predikanter kan drive med. Så han står ute og raker løv. Han er en sånn, han skal jeg snakke med. Og han løper over og gir han en bok da. Og du skjønner, den boken var en utleggning av skriftene når det gjelder Jesus, uten å forklare mer om hvilken bok det var. Men det flotte er, for jeg har stått og tolket Osborn noen ganger, da har han den boka blant annet foran seg av og til, han preker. Du tenker han har en prekenutkast, men han har en hel del andre ting, vet du, oppå plattformen der. Og han har blant annet den boka blant alle de tingene han har der. Men det flotte er nemlig at han sier, den gjorde at jeg fikk se Jesus i skriftene sine. Så det er poenget her. Han så Jesus i en mann, han så Jesus i et syn, men han så Jesus i skriftene. Og jeg håper du har en bibel. Hvis ikke du har noen bibel, så selger de sikkert bibler her i huset. Og hvis ikke, så kommer det noen som vil gi deg en bibel. Det er fantastisk, jeg vet, å skjønne. Han er i ordet. Han lever i sitt ord. Og derfor sier Osborn det, at jeg fikk se ham i skriftene. Det er deilig å få se ham i skriftene. Derfor blir vi bibelstudenter, vet du. Vi elsker å ha bibelskole, vi underviser Guds ord. Vi greier ikke å komme utenom det, og jeg driver og avslutter her nå. Jeg ser rullebanen nå. Du har vært snill i veldig innflyvningen her. Du har vært veldig snill og dempet og grei. Men nå kan vi stå opp alle sammen. Kan vi kjenne det? At vi skal fryde oss og glede oss, for jeg startet med hvis jeg synger høyt av glede. Så det er virkelig noe å glede seg over Jesus. Det er noe å glede seg over det at Kredo-kirken er 30 år. Det er verdt å feire, vet du. Veldig fint å ha en fest hvor det er 30 år som denne forsamlingen har gått fram. Gått fra steg til steg. Kjent det at det har inntatt nytt land. Kjent det at bryter et nytt land. Så dere, det er det Gud sier til dere, vet du, det er bryter et nytt land, Hosea 10-12 sier bryter et nytt land inntil han kommer og lar rettferdighet regne over dere. Det er fantastisk at det finnes mer land å innta. Var det T.B. Barrett sa, vet du, på sitt dødsleie, så var det noen som snakket med han da, før han døde, sånn, det er mer land å innta, sa han. Det er mer land å innta. En stor oppdagelse, skjønner, det er mer land å innta, folken. Selv her i Kredo-kirken, så er det sånn. Det finnes mer land å innta. Så la oss juble litt over det. La oss kjenne det at halleluja, pris æren der du står. Og kjenn det at det er deilig å vite at Jesus lever. Han er her. Halleluja.